oss vinners turopplegg i dag. Det var en som mente at vi var 43 personer her nå. Ja, som blir så mørkt. Når det dukker opp et kunstgressbane, da triller millionene ut av kommunekassa. Det er liksom helt greit. Da gjør vi det full fart, uten konsekvensvurdering. Underlag av gummigranulat, som de kaller det. Og de inneholder mange farlige stoffer, og så føres det ut til Oppegårdskjernet, som jo er drikkevannskilde. Til slutt så vil jeg bare poengtere at det er jo ikke fotball vi reagerer mot i Frognerkes Venner. Det er dette med lokaliseringen til et sånt område, et sånt naturskjønt område. Hun har ikke vondt å ta det litt med ro, altså. Nå er det bedre for ja, det. Ja, det er bønner. Fersk Er det bare gjedde og abbor? Denne grøfta som vi passerer her, den ble gravd opp i sin tid av Frogn kommune. Jeg kan ta med det pressing, jeg kan ha noe ved saga mi. Hold seg i form for det. Ja, mye knauser og ting og tang. Filmer fra alle vinkler, du. Ja.
Det er skipsmassen.